Hei sann og hjertelig velkommen til denne videoen. Som du ser via tittelen, så har vi da pakket en icon. Før du fortsetter på denne videoen, så gjerne abonner, vær med i julekalenderen min, og du kan vinne 6000 VIP points. Du finner reglene i de forrige videoene mine. Men ellers så håper jeg du abonnerer, lik videoen, satt veldig stor pris på det. Dette skjedde da altså på livestream i helgen, når jeg streamet på YouTube, og jeg var på Footbin da jeg åpnet pakka, så jeg glemte å skifte screens. Så dessverre så får du ikke se akkurat hele pakka, men du får i hvert fall se reaksjonen min da, når jeg pakker en icon, så håper du liker den. Så håper jeg du har en fin jul videre, og så snakkes vi i en ny video. Hvem tror du er de her bra egentlig? Skal vi se på prosentandelen vi kan få her? Ok, så det er 3,7% sjans for å få Frostbiller. 90 pluss er 4%. 82 pluss er 99%, så skulle jeg forundre meg om ikke jeg får det. Vi kan åpne pakka, så kan vi lage laget til Jesper. Ok, let's go. Første pakka for streamen, 125k pakke. Vær så snill, gi meg walkout i hvert fall da. Jeg skal ikke se om det er walkout. Let's go, come on. Vær så snill, ikke få mat i hvert fall. Please. Let's go, come on. Ok. Der har vi den. Den er åpnet. Ikke se om det er walkout. Spania, lover ikke bra. SA, hvem er det? Oh my god! Oh my god! Åh! Åh my fucking god! Nei, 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 what the fuck? What the fuck? Kønn, hallo? Hallo, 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 hallo. Ok. Ok, ok, ok. Dere så... Nei, nei, nei. Nei. Ok, jeg vet at dere ikke... Ok. Jeg vet at dere ikke ser skjermen nå. Jeg vet det. Nå har jeg fucka opp. Ok, nå... Nå må vi ta det helt med ro her. Ok, det her... er offisielt den beste pakka jeg noen gang har hatt. Etter recordbreaker Ronaldo. Jeg har fy... Det er helt sykt. Jeg fikk ikke filmet det. Jeg glemte det. Jeg glemte det. Jeg glemte å switche over fra Footbin. Og så er det sykeste... Jeg er på slutten av pakka her nå. Jeg vet ikke om jeg kan vise dere hva jeg fikk. For det er helt sykt. Oh my god. Jeg kan si dere en ting. Jeg har pakket en icon. Jeg har pakket en icon. Se her. Se her. Boom. Det er Raoul. At jeg ikke filmet det. Det er... Ok, det er... Cheap, men det er en icon, 92 rated, Prime Raoul. Det er det sykeste. Jeg har aldri pakket en icon før. Jeg har pakket Pires på FIFA 16. Hva skjer? Jeg fikk ikke reaksjon nå, vet du. Jeg filmet det ikke. Jeg er så dum. Oh my god. Jeg har pakket Raoul. Jeg har pakket Raoul, ass. Dette er... Ja. First owner, 92 rated Raoul.